Kaffe? Ja, her var det ledig. Det var det jeg tenkte. Ja. Stig på. Ja, takk. Ja. Takk skal du ha. Du har fått installert deg hos oss. Ja, ja. Det ser skikkelig bra ut. Ja, ja, ja. Gleder meg til å komme ordentlig i gang. Det er bra. Det er jo derfor vi er her nå. Du skal jo ha ansvaret for en god del av innkjøpsrutinene og det at folk har det utstyret de trenger på kontoret her. Så jeg tenkte vi kunne gå gjennom innkjøpsrutinene våre litt nå. Mm. Du har kanskje litt kunnskap om det fra studiene dine? Ja, vi har gått gjennom både innkjøpsprosessen for bedrifter og forbrukere på skolen. Så. Da vet du det grunnleggende. Du vet, bøkene de opererer jo med tre forskjellige slags innkjøpsrutiner til bedrifter. Jeg liker å operere med to. Det er store innkjøp som man gjør da en sjelden gang, og så er det mindre innkjøp som er mer kontinuerlig og løpende da. Da har vi noen faste leverandører på de når det gjelder kontorutstyr og den type ting? Det har vi. Vi gjør avtaler for ett eller to år av gangen, og så ja, litt utifra hva slags betingelser de leverandørene vil kunne gi oss da. Mm. Er det mulig å få rabatter på den type ting? For vi er jo ikke så stor bedrift. Nei, det kan du si. Stort sett så får vi regning på faktura en gang i måneden. Så vi må jo kontrollere den mot det vi har fått, men det er lettere for oss å bruke det systemet enn en kasse, hvor vi må tilbakebetale for utlegg til hver enkelt og sånn, så vi bruker faktura. Hvordan organiserer vi det da? Ja, de fleste bestillingene, sånn som toner, kontorrekvisita, en stol og så videre, de tar du direkte over din disponeringskonto, opp til 3000 kroner. Folk på kontoret henvender seg til deg, og du går inn og klikker inn den varene de ønsker. Får tilsendt leveransen, sjekker den at alt er på plass både når det gjelder levering og økonomi. Så skal det være i orden. Budsjettet på 3000, er det en sånn klar strek? Ja, altså, vi kunne sikkert satt en absolutt grense på det, men jeg mener folk klarer jo å tenke selv. Sånn at hvis den stolen koster 3500, så kjøper du den. Det er jo ikke sånn at du skal behøve å komme inn til meg på kontoret hver eneste gang vi skal ha et innkjøp. Litt av poenget er jo at jeg skal slippe nettopp det, og samtidig ha en viss kontroll da, på en måte. Hvordan velges leverandørene da? Hvert år så foretar vi en prissjekk. Og da setter vi opp en liste med 20 av de varene cirka som vi kjøper inn mest av, og får et tilbud fra 3-4 tilbydere. Så velger vi ut en eller to av de, og så handler vi med dem cirka i ett år. Og så har vi en ny prissjekk. Og nå skal vi ha en ny prissjekk om en måneds tid, og den er det du som skal foreta. Ja. Er det bare pris som vurderes utifra, eller? Det er ikke så mye å hente på service og kvalitet når det gjelder disse produktene. De fleste leverandørene har de samme produktene, men det er klart, er det en leverandør som har bedre produkter eller bedre service eller kvalitet, så velger vi dem. Ja, nå sist så valgte vi faktisk utifra leveringstid. De vi bruker nå, de kan faktisk levere på dagen, og innimellom så er jo det faktisk relevant. Når det er store innkjøp, hva er fremgangsmåten da? Ja, nå skal vi faktisk kjøpe inn en ny printer nå til 50-60.000 ganske snart, og da setter vi ned en gruppe. Din jobb vil bli å forhøre deg med brukeren om hvilke behov og preferanser de har. Så hente inn tilbud fra 3-4 tilbydere, og presenterer de for gruppa, som da vil bruke litt tid, vurdere dem og ta en beslutning. Det tar litt tid med de store innkjøpene da? Det gjør det. Det er ikke sånn at vi spontant kaster oss over det som ser forlokkende ut i øyeblikket. Vi prøver faktisk å ha en plan med det vi gjør, tenke langsiktig og se på de behovene vi kommer til å møte i fremtiden da. Så min jobb det blir å sjekke priser og kvalitet hos de leverandørene vi ber om tilbud. Jeg bare tenkte på økonomien til leverandørene. Skal jeg sjekke noe opp i det? Når det gjelder utstyr som vi bruker over lengre tid, såkalt varige driftsmidler, som regnskapsfolket kaller det, så er det viktig at leverandøren også er med hele veien. Så da bruker vi tid og ressurser på det å sjekke ut leverandørens økonomi, ja.
Høres ut som det ikke blir noe spontanreid med kreditkort her. Nei. Vi får et tilbud å slå til på dagen. Det blir nok ikke så mye av det, nei. Nei, men det klarer du på fritiden, det regner jeg.